Sorry, det var bilen, ja. Hva det? Båten. Den blir veldig fin for meg og Petter. Hva vel der dere... Hva da? Vi er så veldig gode venner, veldig godt kjent første gangen, hadde ikke det? Vet du, hvis du har veldig lyst på den, så kan du få kjøpe den av meg. Ja. Hvorfor? Ja, ta det som en unnskyldning for det som skjedde. En unnskyldning? Fra din side? Da slår jeg til med en gang, tror jeg. For så vidt jeg husker, så var det ikke et kvekk fra det holdet der da det faktisk skjedde. Hvor mye? 15.000. Så pass, ja. Eller så kan vi jo bytte mot huset. Nei, hva faen. Blem det. Vær så god. Har så vidt rommet til leia, liksom. Nei, men vi kan godt si at du bare gir meg huset, og så gir vi oss der, jeg vant, og så... Ærlig og fint? Nei. Hvis du kommer til å havne på rådhusplassen nå, og der skjønner vi leia så stor den, at jeg kjenner å være tilbake i spillet igjen med en gang. Mm. Det går helt fint, så det er bare å slappe helt av vennen min. Vennen min? Mhm. Jeg, kaldt, jeg er ikke vennen din, ok? Herregud. Hvis du bare hadde vært litt mer som han Petter, så hadde du grodd balla og gitt deg. Unnskyld. Kan vi fortsette? Møblene, ja. Møblene? Mm. Jeg bare kjøpe nye igjen i huset mitt. Det betyr vel rett og slett at du er konkurs? Skulle Ida da hadde muligheter. Det skulle jeg gjort. Ja. Nei, jeg kan ikke høre på meg. Nei, men jeg synes det er bra. Da får Petter tatt på det seilkurset, og han liker utsikten fra soverommet er veldig godt. Mm. Hva mener du egentlig at jeg skal gjøre? Hva? Hva? Altså, jeg eier jo ingenting. Du kan jo ta ned den gullfisken her, så har du noe til å holde med selskap. Det er en kampfisk, men tusen takk. Og den bollen der er vel strengt tatt min. Jeg vant den nå.